Nå er det tid for Toolbox! Nå er det mange spreke ryttere som skal ut og løpe her. Og da er det allerede to siste ryttere ute på banen. Ida og Tina. Og vi ser hvem av de som klarer å holde hodet kaldt og ta med seg hvert litt kassa inn først. Nå gjelder det å holde hodet kaldt her. Da så det ut som Michelle var først over mål med Anne-Grethe Lindberg.